Jeg tror faktisk verden har blitt en litt bedre plass nå enn det var i begynnelsen av desember. Jeg tror faktisk at englegjerningene har gjort nytten. Det har vært fantastiske englegjerninger. Englegjerninger preget av diskresjon. Velkommen skal du være! Jeg skal bare legge meg på panseret! Ikke se her! Nå skal hun taste pinnkoden sin! Ikke se! En viss religiøs undring. Alle, uansett tro og overbevisning, unner de musene en jul. Godt mulig at islam er mye bedre enn en kristendommen. Det bryr vi oss ikke om noen ting. Vakker sang. Skal alle sammen snart få feire jul igjen? Ha heisann og hoppsann! Engler daler ned i skjul. Fornuftig stemmevolum. Og en djup, djup respekt for folks intimzone. Den blanke stjerne. Josef, du er fra byen Nasaret, ikke alltid opp til Judea, Davids bybetlem, siden av hver Davids huset. Well, yes. We do like this, and like, you know, inntil. You know, very much inntil. Holder du på å skifte bæsjebleier her inne nå? Dette toalett, kanskje det. Jeg tror det har gjort dette her til en litt bedre plass å være. Det beste ville jo selvfølgelig hvis det hadde gjort det inspirert, slik at du selv ble. Du og du og du. Eller du. Hvis dere nå gjeng hjem igjen og blir redd barnafadra, det hadde vært det beste. Da hadde det virkelig blitt en god jul. Da er jobben vår gjort. God jul. Og godt nyttår. Og vel hjem.